Mitt forferdeligste intervju noensinne. Det er Fornebu. 6.6.1991. Der kommer verdens mest populære politiker, Mikhail Gorbatsjov, for å takke for Nobels fredspris 1990. Han kom ikke 10.12. året før fordi at spenningene var for høy i sovjetsamfunnet. Så står jeg hjemme 4:30 om morgenen og hører på BBC World Service om at litauiske tanks hadde omringet parlamentet samme natt i Vilnius. Nok en gang. Helt åpenbart en provokasjon mot Gorbatsjov, som var øverstkommanderende. Og der står jeg, eneste journalist i verden som får stå på den røde løperen når han kommer. Jeg har så vondt i magen at dere kanskje begriper det. En time var noe hele Dagsrevyen på direkten. Men vi hadde med oss hele Eurovisionen. Det er 500 millioner tv-seere. Når du skal gjøre det på russisk, så fikk jo de tolke det som de ville, eller tekste det som de ville. Og der kommer Gorbatsjov med Gro Harlem Brundtland og formann i Nobelkomiteen ned til limousinen sin. Der står det unge lovene. Og vet at jeg må konfrontere han med tanks i Litauen når han kommer for å takke for Nobels fredspris. Da skal jeg love deg at magesåret var aktivt. Og så i det han kommer, så sier han velkommen hjem til oss i Norge, Mikhail Sergejevitsj. Jeg hadde kjent han siden 1975. Så går han ut av sitt gode skinn for å være hyggelig. Og så sier han til Gro Harlem Brundtland, dette er den nordmannen som jeg treffer oftest i Moskva, og hvert møte som et møte mellom gamle venner. Og der sto jeg med litt. Stiller spørsmålet. Og det gikk omtrent sånn. Da vi fortalte dem for 6 måneder siden at de var vinner av Nobels fredspris, svarte de at deres første prioritet var fred hjemme. I går omringet sovjetiske tanks. Nok en gang parlamentet i Litauen. Hvordan kan vi kommentere det? Han reagerte som jeg hadde slått ham over ansiktet med en skitten tvåge, som dere sier her i Nordfjord. Og intervjuet var til 10 sekunder. Åpenbart det vemmeligste jeg har opplevd. Om ettermiddagen kom hans pressesjef til meg på statsministerens kontor og sa «Hans Wilhelm, du skal gå i helvete når du kommer tilbake til Moskva, fordi du tok opp Litauen på Fornebu». Så så jeg nå ikke han på et drøyt år. Så treffet jeg han på en middag på norsk ambassaden i mars 92. Kunne ikke jeg dy meg, så sa jeg til pressesjefen til Gorbatsjov, «Hvem var det du sa skulle få et helvete etter vi kom tilbake fra Oslo?» Statskupp i Øyhus, Sovjetunionen nedlagt, Gorbatsjov avsatt, KGB-forbudt, Kommunistpartiet-forbudt. Jeg kunne ikke dy meg. Men han var ikke verre enn at jeg dro ut derfra i 94, så kom han da, han var da blitt russisk visestatsminister, og så sa han i en tale for meg at vi kan si mye rart om Hans-Wilhelm Steinfeld, men han var den første som advarte oss om den skjebnen som ventet vårt regime. For meg begynner statskuppet i 1991, 14. august. Dette er Sjømannsforeningen i Åsgårdstrand, på trappen der. Og det var min husvenn, formann for utenrikskomiteen i øverste sovjet, Leonid Kulevitsj. Og det var en gammel russer som bodde i Horten, så han står på trappen når vi kommer. Han var gjest på hytten med denne russiske politikeren. Og så synger han, Gud bevare tsar. Og du vet, Sjømannsforeningens medlemmer med koner og permanent i håret, de hadde samlet seg for å treffe en av Jeltsins toppolitikere. Men spør meg i bekymret, sitter Gorbatsjov trygt i stolen? Og så svarte Leonid, som var Jeltsin-mann, trygg han han fortjener, jeg er ingen venn av Gorbatsjov. Så kommer statsgruppen. Og da ble Leonid meget viktig, fordi det er han som snur tanksene i Moskva. Og her står Boris Jeltsin på en av dem, og holder sin frihetstale. Det var veldig typisk for KGB at de glemte å arrestere Boris Jeltsin. Hadde de klart det, så hadde antagelig ikke folk hatt noen å samle seg rundt. Men der sto de altså 1 million mennesker rundt Det Hvite Hus. Her er hans parlamentsformann og hans vicepresident fra disse dramatiske dagene. Statskuppet i 1991 i Kreml ble veldig uforståelig for mange. Kjempeinteressant. Du er kjempeflink å fortelle. Og jeg føler jeg har lært veldig mye nå på kort tid. Du vet, vi journalister sier alltid sannheten. Noen ganger også den fulle sannheten. Det har du fått høre i dag. Og har dere en utfordring til
foredrag, det heter Russisk rabalder. Ja. At i 1945 hadde Sovjetunionen store hærstyrker i Europa. Hovedgrunnen til den kalde krigen er at de aldri demobiliserte. Så spurte jeg ham. Bare i ett land hadde Stalin store hærstyrker hvor han trakk seg frivillig tilbake. Hvilket land er det? Det var spørsmålet. Så svarte han. Litt. Hva dere har svart? Adeles riktig. Så der mistet den unge mannen kvitt eller dobbelt. Sånn blir det når hun og jeg skal ha eksamen for dere under den kvaliteten. Vi kan være sleip. Ja, vi kan det. Men hadde kongefamilien en viktig rolle der? For å få russerne? Nei, kongefamilien hadde ingen viktig rolle. Det hadde de ikke. Men vi var en god alliert. Ja. Husk at det er 30 000 nordmenn på alliert side under våpen, 10 000 sjøfolk. Jeg holder på å hygge meg med bind 3 av Jo Michelets krigsseier. Annen evakueringsrute for materiell inn til Sovjetunionen, den transiranske jernbanen, den ble bygget av en vossing som het Ole Didrik Lærum. Først bygget han Flåmsbanen, og så bygget han den transiranske jernbanen fra den persiske bukt til det Kaspiske hav, og der var det den andre pulsåren for våpenet. Boken heter Ingeniøren og eventyret. Da får vi si tusen takk, Solon, og så får vi se.